Hva? Har du noe å si til kamera? Nei. Ha det! Og det er sånn man naker. Ja, det er slitsomt. Det er ikke... Ja! Jeg kommer! Han er borte der. Kristian er borte der. Der. Og nå er det snart min tur til å ake igjen. Dere skal få bli med når vi aker. Det er det da. Det er gøy. Og så dagen kan du se, som jeg sa på introen. Vi krasjer på hverandre. Det er sånn vi gjør her. På skolen. Krasjer på hverandre. Every day. Hva? Hva? Har du noe å si til kamera? Nei! Ok. Jeg klipper når det blir min tur. Hva faen er det? Det er sånn vi gjør på aking. Krasje ryggen på hverandre. Jeg filmer det. Det er Theo. Ok, det er noe for rart. Kamera vil jeg ikke filme det. Men jeg kan... Det var slappende der på.